säga strax. Nej, bara gör det. Ja, den här må bli med överallt. Ja. Hallå. Det var akkurat nesten for lite. Han lurte på om jeg trengte to eller en, han. Jeg trengte begge to. Oi! Hva skjer det nå? Ta på foten min. Ja. Jeg er spent på hvor du går med ringen, altså. Hvis du har slått deg. Ja, da, men har jeg noe sår her? Ble jeg liksom rød her? Er den litt stram? Nei. Ja, det ble litt sånn rød, men det blør ikke. Det ble bare sånn litt sånn... Jeg så det i sted. Hva er det? Du så sånn... Oi! Han har sånn servebæsj her. Nå ser jeg den tråkker. Oi! Den klarer ikke. Vet du hvordan denne fungerer? Jeg vet. Ja. Kan ikke splatte på den andre siden og riste deg på rumpa? Den hadde jeg trodde gått i. Det var ikke så høyt. Da hadde jeg trodde. Se på enden. Det er litt usikker på. Hæ? Okay.
saker. Har du noe? Nei. Det var en mygg der i stad. Hæ? Mygg. Mamma, se på den zipplinen. Oi, skal du ta den? Ja. Hoho, mamma! Det skjedde. Hvis du går ned dit, mamma. Går ned hvor? Til zipline. Ja. Så møtes vi der. Mamma, går du ned? Ja. Er det egentlig ikke? Det var nesten ikke. Jeg går opp hjem, mamma. Jeg går opp fra denne ziplinen. Lemon. Mamma, etterpå gå tilbake dit. Etterpå ser jeg zipline over deg. Ikke nå da. Nå med meg. Litt. Det er mørkegrønn. Er det mørkegrønn? Tror det.
det er. Ja. Du kan begynne å gå bort dit. Klar, ferdig, gå! Det er jo folk på! Så du meg? Ja. Jeg bare... Ok, jeg hadde mer vært det, bare... Oh.